pick up the new event quest from Prapper and jump in to a raid. Sitter du I buska der? Hæ? Sitter du I buska? Var ikke der, Erik? Der tok du igjen. Jævlig. Åh, AMX. M700. Det var derfor jeg kanskje høyt og ventet på at jeg skulle sette meg stille. Jeg bare... Der sitter den I buska der, jeg var helt sikker på det var deg, Erik. Så bare... Da hadde jeg aldri tørt å skjøpe. Nei, men bare, du har ikke sånn grå klær du, for du kjøper jo ikke klær. Jeg har jo den outfiten nå. Nei vel, men da... Da tok jeg en. Til ikke du sa den. Ja, men jeg var usikker selv. Men han her var level 61 da. Han har kappa seg. Tok jeg ned ved lastebilen der. We ran over to check the loot, then mayhem started. To complete the quest, you have to shoot 4 tracer ammo into the bonfire, like I do here. De er borte ved en andre parkering her. Er de? Ja. Eller du? De. Der tok jeg en. The last part of the quest is this blue aura that you get from standing close to the bonfire scavs, like you see here. Nå har jeg fått en annen buff. Han har SPD, han er. Nå fikk jeg den der... Nå fikk jeg den Morana-greia. Siden av bygget her. Ja, jeg på veien. Nå ved stranda nesten. Ja, jeg hører deg. Jeg på andre siden av bygget. Det toget her. Jeg tungt.